Her på Sentosa Island busses bokstavlig talt politiet inn I forkant av møtet mellom Donald Trump og Kim Jong-un. Vi står nå her utenfor Capella Hotel, der Trump og Kim skal møtes sammen med I overkant av 100 pressefolk, som mange av dem har stått her I flere timer og ventet på at nordkoreanske sikkerhetsvakter kanskje kommer ut av en port de kjørte inn I for 5, 6, 7 timer siden. Noen har allerede stått her I 12 timer, og lenge kan det nok bli. Her I det offisielle pressesenteret I Singapore det travelt I det timer gjenstår før det historiske møtet mellom Donald Trump og Kim Jong-un. Over 2500 journalister fra hele verden, 80% av dem faktisk utenlandske, ventet å komme til byen for å dekke det historiske møtet. Sentosa Island vel en familiedestinasjon med fornøyelsesparker og som du ser her, welcome to Sentosa, the state of fun. Her skal man ha det moro, så får vi se hvor gøy det blir for Donald Trump og Kim Jong-un I morgen.